profa til frisieren som leder stasjonen. Ja. Og så legg merke til at vi har en bøy opp mot vind. Det gjør at vi får vind som blåser foran inngangspartiet her. Og da vi får opp døren. Det funker sånn. Det er veldig bra. Så tvers om oss. Om stasjon og hva vi gjør. Så kommer solvind, og solvind har også et magnetfelt. Disse kobler seg sammen, og så kommer da de partiklene som er i solvind inn og ned i vår atmosfære. Og vi ser også det at magnetfeltlinjen blir trekt bak på grunn av trykket i solvind. De kobler seg sammen igjen, og de partiklene blir akselerert inn mot atmosfæren. Og det er slik nordlyset skapes. Så det kommer altså inn, og så får vi da nordlys på den nordlige og den sørlige halvkulen rundt polen. Akkurat på grunn av det at det er åpninger i magnetfeltet over polen. Skal vi inn i dette mørkehullet? På toppen så sitter det en linse, sånn fiskelinse. Så veldig ekstrem vidvinkellinse. Så er det den store svarte rundingen, er et filterhjul, som med forskjellige filter, sånn at du kan på en måte styre hva slags farger eller bølgelengder du ser på.